Hvor mange her er det som trener? Oi, bra. Hva mange? Og så skal vi snu litt på det spørsmålet. Hvor mange liker å trene? Ikke fullt så mange, kanskje. Vi ville også undersøke om fysisk aktivitet kunne ha en beskyttende effekt, fordi det sammenlignet med mange andre beskyttende faktorer enn noe de fleste individer kan drive med. Motivasjonen for det kan påvirkes i folkehelseintervensjoner, samtidig som det antas å beskytte mot angst og depresjon. Så skal vi se litt på om angst og depresjon er et familieproblem, og så om kanskje selvfølelse og fysisk aktivitet kan beskytte mot angst og depresjon. Det forskes masse på dette her. I såpass stor grad at det nå finnes reviews av reviews. Og mange enkeltstudier finner at fysisk aktivitet har en svak til moderat effekt på angst og depresjon. I hvert fall lettere problemer. Men det er også noen studier som ikke finner noen effekt. Det er et familieproblem. Men det kan da kanskje se ut til at å øke selvfølelsen og fysisk aktivitet forhåpentligvis kan føre til et bedre humør ved å redusere angst- og depresjonssymptomer. Men det trengs mer forskning på dette området, og særlig økt kvalitet på forskningen i forhold til fysisk aktivitet. Da skal jeg og spletten jogge herfra. Takk for oppmerksomheten.